FAS det en 8-årig utbygging. Omframt av vanlige lærergrønner så har man også mulighet til å ta flere vellærergrønner, og til å si at det kan være mål som spansk, det kan være utrått, miler, et eller annet nå har vi. Vi gjør nek vi avitja 4 tøkkerstående, og det happy her kampstedet vi det, og så nek visster her og i næromførende. Om du omhokser at finne et læreplass, eller du omhokser at teka et støysar, og så gjerne har muligheten for å være av boskaparbeid, eller du omhokser først at teka et støysar, og så mulighet for å arbeide, for så gjerne har muligheten at komme etter, så FAS nekka 4 Jeg kommer til støv som nek ung gjør at da man lever nødvendig så vet man ikke hva man skal gjøre, og jeg tømte ikke å satse 3 år i skolen til at jeg visste ikke om det jeg tømte. Så jeg valgte til å prøve 8 år. Nu har vi arbeidet og gitt skola og arbeidet gitt skola i noen år. Og nå atler jeg gikk skola etter. Og så husker jeg at 8 år var fullt av bryr. Så valgte jeg for FAS. Og hvis jeg tømte det, så kunne jeg fortsette. Hvis jeg ikke tømte det, så har jeg en 8 år utbildning som jeg så kunne bruke til lærer og i handel og skrivestånd. Og da jeg var livet i FAS så valgte jeg så fortsette vi i boskaparbeid, og nå gikk jeg 2 år og fortsette vi 3 år, og så får jeg terrorbruk. Ja, jeg alt med å takke 3 år. Det er rammet det vel, og jeg vil ha en fotla utbygging. Det är att allt samlas här omkring och man lär nytt folk att känna. Ja. Latta man ska lägga fram och ta flockarnas luten. Så känner man kommer känna det eller väl. Ja. Alltså det är som att gänga när sommarlov och kvanta. Ja. Vi ska göra det. Stort lätt Och spännande. och lärorikt.